Da vi I Lyngen I Troms. Ja, og du seien sitter på. Seien sitter på, vi tester det nye... Saltist slow-jig-stengene. Slow-pitch, slow-jig. Ja, det litt avhengig av hvilket land man kommer fra I verden, hvilket uttrykk man bruker. Men, vi fra Norge, så vi kaller det selvfølgelig de nye stengene, men slow-pitch, slow-jig. Det I kvellinga, men seien på høgget. Ikke de største, men vi kjører lette stenger og koser oss sånn cirka glugg I helg. Dette matfisk. Det matfisk, men det moro. Shedder var de ikke så glad I, men det ble pilk med opphenger. Pilk med opphenger. Skal vi slippe ned, skal vi se om vi får på noe? Det kan vel fort skje. Ekkoloddet, jeg skal bare vise sånn kjapt før du får på fisk her. Det stimer med småfisk. Vi ikke sikre på hva det faktisk. Om det sild, brisling, om det reker eller om det tobis. Jeg bare slipper. Grunnen til at jeg ga meg I sted, det at det var en på pilken, to på pengera. Der Petter I gang. Og det klart, når du slipper bare lar det skli, så får du større fisk enn hvis du pilker. Her I hvert fall... Stengene lette, det gjør det artig, og ikke minst så gjør det veldig mye mer avslappende å fiske. Men får du på noe større, så det nok påfyr I de stengene her til å løfte diger fisk, altså. Og se seien hissig, de rister I stangtoppen. Som andre ord, vi har hatt det verre. Ja. Jeg hadde det I går når det plaskregna. Plaskregna blåste. Jeg var ute I går også, ikke sammen med Cato, og jeg ble faktisk sjøsjuk I egen båt. Inni en fjord? Inni en fjord. Da det var... Det ble tidlig evakuering. Men I dag det ikke blanke av, men... Det en lett liten krusing. Ja. Og I bakgrunnen så ser vi Lyngsalpene. Lyngsalpene, som bare Lyngsalpene kan være. Dramatisk natur med isbreer og... stupbratte fjellvegger med tåkedotter og hele moroa. Vi bor I et vakkert land og et land med mye fisk. Livet herlig. Det ganske herlig. 12 grader I juli, samme F, det bare å kle seg. Men jeg holder varmen. Ja, nei. Det ikke fordi vi holder varmen med sånn fisk som det og sånt utstyr. Nå det ganske behagelig. Sitter på myke puter og filmer. Skal vi se om det begynner å nærme seg noe her. Nå jeg på 15 meter igjen. 15 meter igjen. De fighter hele veien til døra, altså. Ja. Vi på under 10, så nå kommer den. Disse her gir seg ikke. Nei. De sliter ikke med trykkforskjeller heller, og det rett og slett fordi de jager opp og ned gjennom vannlagene etter Tobis. Og da skal vi se. Her kommer fisken. Fisken ned, faktisk. Fisken ned, og en påpengeren. Blåsvart gulmark. Og en på pilken. Og en på pilken. Sånn skal det gjøres. Da det min tur. Ja. Ja, Cato. Nå du på vei nedover. Kastet det over slangen min. Jeg hadde landet et par fisk. Tenkte jeg måtte teste litt med multin også. Ikke bare asperen. Så, slippe stoppe. Ja, slippe stoppe. Slipp. Bare slipp. Ikke stoppe helt da, bare slipp. Og gir det med en sjanse, vet du. Jeg driver av stimen, men det noe fisk her. Lik av verden. Vi drar nok litt av. Ja. Vi kan prøve å vinsje opp. Litt sånn start-stopp. Det ikke lyst til å stoppe, det bare å kjøre på. Vi kjenner det dunk. Det ikke noe å lure på.
Men det liksom akkurat over og rett rundt stimen. Ja. Så vi har kjørt opp et par ganger, og med en gang vi har gjort det og havnet over stimen, så har det vært dunk-dunk. Og da sitter på seg. Og det ikke så rart at det ikke så tett av fisk 50 meter utenfor. Det jo et koldtbord av de sjeldne, den stimen der da. Og jeg tror på det verste, det var vel 30 meter høy. Ja. Da det ganske mange eksemplarer av hva det Og ganske mye mat. Og her ute det mange munner å mette. For så vidt også våre, men vi har berget oss. Men ja, mye sei. Vi vil ha mye mat. Og I den stimen der så finner de jagger det, altså. Så jeg tror vi bare kjører opp og prøver igjen. Ja, da var vi. Vi gjør løfta og slippa. Det hender opp mellom. Sill, makrell, småsei, hekle, er slepp. Utsett den liker det. Når jeg først får på en, så rister det såpass I resten av gruppen. Der var den bortpå. Da gjør jeg et slepp igjen. Slepper ned litt. Der. Rister det. Løft, slepp. Det kan være mindre fisk. Slippe ned. Det bare stopp. Og der stopp. Der Cato I gang, ja. Skrelleren snurret snella I hvert fall. Det en ordentlig sei. Ja, nei, jeg tror ikke det en juksesei, for å si det sånn. Jeg gir en to knekk til på bremsen, men ja, vi kom med en gang. Det verre ting å finne på enn søndagskveld I Troms. Jeg skal ikke sove bort sommernatt I. Nei, skal ikke det, altså. Nå den på vei ned her. Det så typisk seier jeg klarer å få bitt. Det så det jo et velprøvd konsept med ringene. Den vrir seg 180 grader rundt klinga. Så presset kommer på ringa og ikke blir liggende inn på selve stangehjemmene. Ja, det funker som juling. Vris rolig rundt. Ja, nå skal den ned igjen. Det liksom puncheren fra start til mål, altså. Den legger seg ikke på ryggen og gir opp og flyter opp, liksom. Nei. Det hele veien. Om det en eller to, aner ikke. Tipper det bare en. Jeg vet I hvert fall at det ikke tre. Da blir jeg overrasket. Da det to som har delt på trebæren, under pilken I hvert fall. Fiska som nevnt litt med skjedd, dunket bortpå, men var veldig sånn avventende. Jeg fikk jo fisk på skjedd, men det var veldig mye sånn dunket bortpå, tok ikke ordentlig. Og da det med å ikke legge alle egga I samme kurven. Petter fant fram stanga med pilk og to opphengere, og ganske umiddelbart så viste det seg at det var det de ville ha. Vi har ikke sløyt noe fisk enda. Har du sett dem har gulpet nå? Nei. Jeg spent på hva de har I magen, men det gode gamle lærepengen. Aldri drømme. Bare en type redskap til en type fisk på sjøen. Du vet aldri hvordan fiskedagen blir. Så det bare å helgardere. Og når du gjør det, så ender du selvfølgelig opp med båten full av sneller, stenger og kasse med utstyr. Men da vi dekket for det meste. Men I dette tilfellet, målet var jo å få testet de stenga, og det vi I full gang med. Gjort til gangs, og selv om seiene ikke på tosiffre antall kilo, så det hysterisk moro. Men om det hadde smeltet seg på 1 på 10 pluss, så det fortsatt mer enn nok trøkk. Og jeg sjokkert over hvor lette det så smekkere. Det som som en litt lang stoppenål I hånda. Og likevel så takler den stanga her, var vel pilker opp til 300 gram. Og... Ja, så 10 kilo sei. Jeg hadde ikke på noen som helst måte følt meg noe outgun der, altså. Jeg visste at det her mer enn nok punching power. Det var to stykker. Det var en på opphengen, en på pilken. Det var den. Blåsvart kilomark. Da ble den andre sur. Den gikk opp og rippet med milk I kjeften, og da ble sur jeg også. Den satt der litt mindre.
Så sommerløyer I Nord-Troms. Thank you.